Vi befinner oss nå på vannkraftverkstedet langt ute i skogen. Vi skal hilse på fire vannkrafteksperter, men aller først så lurer jeg på en. Vann er veldig fint å bruke til å lage strøm, men hvordan fungerer egentlig strøm? For over 3000 år siden fant folk ut at energien i rennende vann kunne brukes til å drive et vannhjul rundt. Her har vi et vannhjul. Vannet ledes nedover her og treffer vannhjulet med sterkt trykk. Da går hjulet rundt, og det kan for eksempel drive en møllestein eller lage strøm. Jo mer vann, jo mer strøm. Overfallshjulet. Der er det overfallshjulet. Og bøndene fikk da malt kornet sitt mot betaling. Disse møllene hadde et stort vannhjul som sto på høykant. Hjulet kunne være 8-10 meter i diameter. Vannet ble ledet i en renne over hjulet, og fikk vann... Og tyngden av vannet fikk hjulet til å gå rundt. Overfallshjulet kunne drive store møllesteiner i en mølle eller flere sagblader i et sagbruk. Det du ser her er turbinen. De gamle vannhjulene trekk ofte i stykker dersom vannføringen ble ekstra stor. Trehjulene trengte også stadig reparasjon og vedlikehold. I første halvdel av 1800-tallet ble turbinen av jern oppfunnet. Turbinen ble solide og kraftige, og de klarte å drive store maskiner. Derfor blir ikke dette så lett. Snøen kommer ned fra himmelen og har ikke mye kraft. Så derfor vil snøen samle seg på vannhjulet, og da vil det ikke kunne gå rundt. Jo, snø er jo frossent vann. Og hvis man smelter det, så blir jo det ganske effektivt på et vannhjul. Men det er jo ganske vanskelig å smelte denne snøen når det da er minusgrader ute. Da fikk vi svar på det, og nå skal vi snakke. Hei sann. Jeg befinner meg altså nå på vannkraftverkstedet i skogen. Jeg skal vise dere. Nå skal vi gå og kysse. Nå skal vi hilse på tre vann. Hei sann. Vi befinner oss nå på vannkraftverkstedet langt ute i skogen. Vi skal snakke med fire reportere, men først så har reportere? Vi et deg. Reportere? Ja! Det er reportere! Fire vannkraftverkstedet! Ikke si det, vi sier fire! Vi befinner oss nå inne på vannkraftverkstedet. Jeg er skyldig for å snakke med tre eksperter vi møtte i stad, så nå stiller vi dem et spørsmål. Vann fungerer veldig fint til å lage strøm. Hvordan fungerer egentlig snø? Vi befinner oss nå inne på vannkraftverkstedet. Vi er så heldige for å få lov å snakke med tre av ekspertene vi møtte i stad. Så da stiller vi dem et spørsmål. Vann fungerer veldig fint til å lage strøm. Hvordan fungerer egentlig snø? Snøen er ikke like tung som vannet, og har ikke like mye krav. Derfor blir ikke dette så lett.